Ok, peeps. Velkommen til Through the Woods. Vi er på slutten der vi leiter etter Espen før det begynner å bli lyst, slik at vi kan greie å redde den. Ok, la oss bare kjøre på. Åh, helt sjukt med de minnene. Åh, det var fint, de krystallene der. Wow. Forskjellige farver og sånt. Åh, musikken der, ass. Oi. Vi må bare finne Espen. Vi må løpe. Hvor langt opp skal vi? Nå håper jeg fortsatt at musikken ikke er for høy, ass. Jeg ble så satt ut av de minnene til kjæringen at hun faktisk har knekt armen til sønnen sin, ass. Ved et uheld er riktig nok, og så ljuger jeg sånn at mannen tar selvmord. Det er ikke bra, ass. Oi, det er et svært dyr der, eller? Elefant eller mammut eller noe sånt, kanskje? Hvor er det du skal møte Espen da? Er det her du skal møte Espen? Det er hvertfall save point. Jeg skjønner ikke helt. Vidar, du startet alt dette. Åja. Ok, jævla fint. Koselig, men vi må finne veien mot Espen da. Ok, der er trapp opp, ja. Jeg så ikke den trappen, ja. Jeg må følge med. Sjekk den vikingskipet bakom der da. Å herregud, shit. Ulven er ekte. Hæ, hvem ulv? Så ikke noe ulve. Da så kom det oppover. Der hang det et menneske der og gitt som henger seg overalt helt sjukt. Shit, hvor skal vi? Jeg bare løper over. Ja. Nå tror jeg faktisk jeg er lost. Det er ikke meningen at vi skal ned der, for der kommer vi jo fra. Eller, jo, vi skal ned dit. Ok. Det var bare andre siden av båten jeg, som var stengt igjen. What the fuck? Shit, det er jævlig vakkert da, men... Løp. Der savea vi igjen, ass. Jeg skjønner ikke hva det greiene er som beveger seg. Venris, jeg klarer ikke. Ikke igjen. Du må hoppe selv. Espen! Stopp! Espen! Vær så snill! Å, det er sønnen min. Espen! Espen, se på meg! Mamma, jeg savnet deg! Jeg har savnet deg også, lille mann. Vær så snill, gå vekk fra kanten. Mamma, jeg må gjøre dette. Nei, det må du ikke. Nei, Espen, du trenger ikke. Det er uendelig mange barn i verden. Du trenger ikke være deg. Vær så snill. Espen. Hold kjeft, din peige drittsekk! Espen,
Jeg er så glad i deg, og jeg er så stolt av deg. Du er veldig modig, men jeg vil ikke at du skal gjøre dette. Vær så snill, gutten min. Jeg trenger deg. Jeg er glad i deg, mamma. Jeg er stolt av deg også. Espen! Nei, stopp! Nei, Espen! What the fuck did just happen? Herregud, Espen, hører du meg? Kom igjen, Espen. Dette klarer vi. Ikke gjør dette på meg. Vær så snill. Faen. Nei. Jeg trenger deg, Espen. Jeg har bare deg igjen. Kom tilbake til meg. Nei, jeg kan ikke godta at den dæver da, det er ikke aktuelt! Kom igjen, du greier å redde den. Kom igjen. Hvor sliten. Jeg skjønner det er tungt, altså. Jævla triste spill. Han som ligger ute i vannet der, da. Vi får bare godta det. Espen! Jeg er så lei for det. Jeg er så glad i deg. Jeg er glad i deg, lille mann. Farvel nå, gutten min. Håper du er trygg der du er. Hva faen? I rådhus og biblioteker, i frisørsalonger og barer, er det folk som aldri kommer til å få vite hva Espen gjorde for dem. Hva han gjorde for oss alle. Verden går bare videre som den alltid har gjort. Arrogant, uten bekymring. Men det har sin pris. Jeg klarte ikke å redde ekteskapet mitt. Og heller ikke Espen. Men han reddet oss. Han beskyttet oss alle. I hvert fall for en stund. Han var en liten gutt. Den vakre sønnen min. Og jeg måtte kysse han farvel. Hjertet mitt blir aldri helt igjen. Han var så mye bedre enn jeg noen gang var, på alle tenkelige måter. Jeg vet ikke hvor han er nå, eller hvor veien hans går, helt alene. Men uansett hvor han er, så er jeg utrolig stolt av ham. Jeg var så ufattelig glad i ham, og det er jeg fortsatt. Espen var min beste venn, min lille yndling. Og så mistet jeg ham. Vi mistet hverandre. Og jeg tror ikke jeg klarer å tilgi meg selv for det. Men nå klarer jeg å tilgi Espen. Jeg later ikke som jeg var noen god mor. Men jeg oppdro en god gutt. Alt jeg kan gjøre nå er å sørge for at offeret hans ikke var forgjeves. What? Åh, jeg har så frysinger. Jeg vil liksom begynne å grine. Ja, ja, folkens. Ja, da var moro over. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg sitter med skyldig frysninger nå. Slutten var jævlig trist. Det er kjipt at det skulle gjennom sånn. Ok, folkens. Da var Through the Woods over. Det var siste episode av Through the Woods. Jeg visste at det ikke var så veldig mye igjen, men helt ærlig, jeg tror det er faktisk en av de beste spillene jeg har spilt. Sånn, det er en av de spillene jeg faktisk har liksom følt at, jeg har bare lyst til å sette meg ned og spille det igjen. Og det er lenge siden jeg har hatt den feelingen at jeg virkelig har lyst til å spille et spill igjen.
og blir sånn hektet, og jeg digger den følelsen når du blir hektet et spill. Jeg synes det er litt synd at det er kort. Jeg håper selvfølgelig de som har mekket Through the Woods kommer med noe lignende. Kanskje en oppfølger, kanskje en toer, kanskje noe annet lignende spill, for det her var dritgøy. Og jeg vet at det er ganske mange som har engasjert seg i det også. Som er liksom bare, når kommer det en ny episode med Through the Woods og sånt? Tusen hjertelig takk til dere som har sett på denne serien. Det ble litt kort, men det kommer selvfølgelig nye serier. Hvis det er noe annet dere har lyst til å se på kanalen, et annet spill, eller noe sånt, så må det bare komme en forslag. Jeg sitter litt og tenker på om jeg skal begynne på Resident Evil, men kun livestreaming. Vi får se. Tusen hjertelig takk til dere som har vært med og sett alle episoden i denne serien, og dere som så på denne episoden her, og tusen hjertelig takk til dere som mekka Through the Woods. Det setter jeg veldig stor pris på. Faen så bra spill. Vi snakkes selvfølgelig igjen i en annen video om ikke alt for lenge. Ha det godt, folkens!